Ja, jeg tror det med episoden. Vi har bedt dem om å fjerne det. Vi sier jo at det bursdagsfesten er at det blir kvalmet tanken på flyt eller noe. Hvorfor blir det kvalmet nervøs? Bursdagsfesten til Martine? Ja. Var det bra? Ja, ja, da var jeg dritings. Da var jeg kjempe. Men det var ikke veldig inderlig når du sa det. Ja, men det, ting blir litt mer inderlig når du driter. Og det der husker jeg så godt, for han snakker jo aldri om forlovelse og frieri. Det skal ikke bli brukt. Jeg tror de har... Det er meg i episoden. Ja, jeg tror det er meg i episoden. Du, det har vært så gøy i kveld. Jeg har kostet så mye. Har du det? Ja. Jeg skulle gjerne fridt deg på noe sånn som dette, men jeg... Hvorfor frier du ikke til meg? Jeg tør ikke! Men jeg tenker på, liksom, skal jeg gå og kjøpe en ring, så blir jeg for meg helt nervøs. Nei. Jo, jeg blir det. Men jeg vil... Så da venter jeg og tenker sånn at jeg ikke vil kjøpe ringen, så er jeg kvalm i 2 uker før jeg tør å fri. Og hvor skal jeg fri til det når jeg slapper av? Hvor er det jeg slapper av når jeg sitter og... Gamer! Skal jeg liksom bare sånn, Martin, kom inn her. Jeg skal komme inn på gamerommet, du frir. Det er mitt et game, så skal jeg fri til deg, og så skal du... Jeg blir så nervøs. Slutt å være nervøs rundt meg. Hvorfor blir du nervøs? Du vet at jeg har sagt ja. Du er selvfølgelig nervøs når jeg gjør det. Og så tar vi mer av det. Åh, faen. Jeg husker ingenting, jeg. Men det var, ja, det var veldig gøy. Hva var det jeg sa for noe? Jeg gruer meg til å fri. Du blir kvalm og nervøs av tanken på å fri til Martina og de samme kvinne. Hvorfor da? Det er ikke noe å være nervøs for. Det er jo bare med. Så sa du, ja, men jeg blir nervøs av det. Så er det nervøsfull. Det var bare det. Vet du hva? Jeg må skjenke Alex mer, for da har han lyst til å gifte seg med meg.